just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. Ja, den som ser mest ut som jul her, Benedikte, du skal få lov å begynne. Ja, se her da. Ja, jeg liker Åste når hun er glad. Jeg liker Åste når hun har lyst til å svare på dumme spørsmål som hun blir stilt av programlederen, eller hva det er. Men altså, en Åste som underholder, en Åste som tar utfordringen og skjønner at en del av jobben din også vil være å underholde folk. Dette var virkelig et skritt i riktig retning, og jeg har notert svært lite, og det er et godt tak. Ja. Julebjørnen min, hva synes du? Jeg er faktisk litt uenig med Benedikte. Du leverer jo, du gjennomfører låten bra, du synger jo strålende og så alltid. Men samler litt denne varmen og nærheten som jeg skulle ønske var i en julelåte. Jeg synes rett og slett det ble litt kjedelig. Marianne? Nei, Åsta, du har egen signatur som bare lyser sterkt. Og det er veldig gøy å høre en sånn up-tempo-låte. Høre om stemmer de klarer det, og det er fullt treffer, og du har et kjempekraft stemme. Det som er etter hvert faren er jo når man er så flink til å synge som du er, så blir man på en måte vant til å høre deg, og vi har jo fulgt deg lenge og vel. Det som var veldig positivt nå, som jeg må dele Benedictes syn, er at på en måte den løse og ledige, kall det charmerende og lekende fremførelsen gjorde nå. Det er ikke så ofte vi har sett med oss det, og det kler deg utrolig godt. Vis deg litt min side. Masse lykke til. Tusen takk.